I denne videoen skal jeg snakke om faktorisering av algebrauttrykk. Ut fra definisjonen av potenser så vet vi at x i tredje er det samme som x ganger x ganger x. Og x i tredje kan derfor faktoriseres til x ganger x ganger x. Når vi skal faktorisere et uttrykk som består av både tall og bokstaver, så må vi faktorisere tallet til sine primtallsfaktorer og bokstavene etterpå. 9a i tredje skal derfor faktoriseres til 3 ganger 3, som er primtallsfaktorene til 9, og deretter a ganger a ganger a. Så 9a i tredje faktoriseres til 3 ganger 3 ganger a ganger a ganger a. 4b i tredje kan da faktoriseres til 2 ganger 2, som er primtallsfaktorene til 4, og så b ganger b ganger b. 6a i annen, b i annen kan da faktoriseres til 2 ganger 3, som er primtallsfaktorene til 6, og deretter ganger a, som er a i annen, og så ganger b, som er b i annen. Vi kan også faktorisere flerleddede uttrykk, som vi ser eksempler på her. 2a pluss 2b, x i tredje minus x i annen y, 16a i tredje b i annen, minus 20a i annen b i tredje. For å faktorisere flerleddede uttrykk, så må vi begynne med å faktorisere ledd for ledd. Vi skal se på det første eksempelet her nå. Det første leddet er 2a, og det andre leddet er 2b. Vi faktoriserer ledd for ledd. 2a kan skrives bare som 2 ganger a, mens 2b kan skrives som 2 ganger b. Deretter setter vi felles faktorer utenfor en parentes. Og nå skal vi se, hva er det som er felles faktorer i de to leddene? I det første leddet har vi en toer, og i det andre leddet har vi en toer. Altså er 2 en felles faktor. Vi setter det utenfor en parentes. Deretter ser vi ledd for ledd hva som står igjen i leddet etter at 2 er forsvunnet. I det første leddet står a igjen. Vi tar med oss fortegnet pluss, og i det andre leddet står b igjen. 2a pluss 2b kan derfor skrives som 2 parentes a pluss b. Vi skal se på et eksempel til, x i tredje minus x i annen y. Vi begynner med å faktorisere ledd for ledd. Det første leddet er x i tredje. Det faktoriseres til x ganger x ganger x. Vi tar med oss fortegnet minus, og deretter faktoriserer vi andre ledd. X i annen faktoriseres til x ganger x og ganger y. Deretter så setter vi felles faktorer utenfor en parentes, og vi skal nå se hvilke felles faktorer som finnes. Vi ser at i både første og andre ledd finnes x ganger x. X ganger x kan derfor settes utenfor en parentes. Sånn. Vi stryker ut x ganger x i begge ledd, og ser hva som står igjen. I det første leddet står x igjen. Vi tar med oss fortegnet minus, og ser hva som står igjen i det andre leddet. I det andre leddet står y igjen. Vi kan nå skrive x ganger x som x i annen, slik at vi ender opp med produktet, unnskyld faktoriseringen, x i annen, parentes, x minus y. Og der er det uttrykket faktorisert. Vi skal se på et siste eksempel også. 16a i tredje b i annen minus 20a i annen b i tredje. Vi begynner med å faktorisere ledd for ledd. 16 kan faktoriseres til 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. A i tredje faktoriseres til a ganger a ganger a. B i annen faktoriseres til b ganger b. Vi tar med oss fortegnet minus, og faktoriserer deretter 20, som kan skrives som
2 ganger 2 ganger 5. Nå fortsetter jeg nedover her, siden det begynner å bli litt plass. A i A-en kan skrives som A ganger A. B i 3D kan skrives som B ganger B ganger B. Vi ser nå hva som er felles faktor i begge ledd, og setter de felles faktorene utenfor en parentes. Vi ser at i begge ledd så finnes faktorene 2 ganger 2. 2 ganger 2 blir 4, og det kan settes utenfor en parentes. Vi stryker vekk 2 ganger 2. Vi ser også at A ganger A finnes i begge ledd, og kan skrive A ganger A som A i A-en, og setter det utenfor parentesen sammen 4. I tillegg finnes B ganger B i begge ledd, og skriver det utenfor parentesen som B i A-en. Vi setter parentesen, stryker ut de faktorene vi har gjort rede for, og ser nå hvilke faktorer som står igjen i hvert ledd. I det første leddet så står 2 ganger 2 ganger A. Det blir 4A. Vi tar med oss fortegnet minus, og ser hva som står igjen i det andre leddet. I det andre leddet står det 5 ganger B igjen, som blir 5B. Og der har vi faktorisert uttrykket.